Men har du merket på farmen eller etter farmen at du snakker med mediefolk eller folk du møter at de blir liksom intellektuelt forlegne, at de på et eller annet vis? Ja, kanskje litt. Jeg opplevde nesten at Else Kåss Furuseth var litt sånn. Ja, litt for, altså, ja, hun var litt sånn, hun var veldig sånn, jeg stjeler av tiden din, du ja, hun fantastisk smart. Sånn, hun var veldig sånn på, måte, det, på ja. Det tidsaspektet, hun var veldig sånn, nesten for sånn at, herregud, at jeg stjeler av tiden din, og jeg ikke ja, greier å oppnå ditt intellektuelle nivå, og jeg var veldig sånn bekymret at du ikke fikk nok ut av det. Så jeg tror på det var en ja, genuin bekymring. Det var en veldig merkelig måte. Det var, veldig, veldig spesielt. Jeg fikk jo, jeg føler jeg får mye ut av det. Jeg har alltid ved å snakke egentlig, ikke sant? Hvis jeg ikke får mye ut av motparten, så får jeg kanskje, lærer jeg kanskje litt om meg selv på måten jeg snakker på, ikke sant? Mm. Så nei, det er alltid veldig mye fortjeneste. Men ja, det har jeg faktisk merket. Og i intervjuer, eller bare sånn sosialt, eller sånn generelt? Nei, så generelt, egentlig. Ja. At de går inn med sånn her... At de går inn og gjør et forsøk, altså. Ja. At de vil ha en intellektuell samtale med deg, og så blir det bare veldig rart, eller? Altså, det er jo det rare, at man regner jo alltid med at, at den raringen er den som vil bli påvirket av flertallet, og ikke omvendt. Og jeg husker det var en som spurte meg om det, at ble du litt påvirket av språket til de andre inn på farmen? For jeg snakker jo litt sånn renere riksmål enn de andre der. Mm. Og da tenkte jeg, nei, det var mer omvendt. Mm. Det var mer sånn at noen andre der begynte å si Italien på slutten, og nu og sånne ting. Ja, det kan jo gå til at jeg beveget meg litt deres retning også, til en viss grad på noen ordvalg og sånn, men de beveget seg definitivt min vei også. Mm. Så ja, det er jo det rare at en ny raring kommer inn på scenen, og så så tilpasser de andre seg raring. Det er ikke bare omvendt. Mm. Det, folk blir også litt rare når de kommer i møte med, skal vi si, når de føler at de møter høykultur eller intellektuelle mennesker, at de må nesten gjøre en ny utgave. Så de kan ikke være seg selv, at de vil gjerne komme opp på nivå med den personen de skal snakke med, at de får nesten en sånn prestasjonsangst. Da. Og at du er også sønn av liksom en verdenskjent kunstner, og det spiller inn på toppen at det, altså man får sånn en slags underlegenhet, at man vil fremstå godt de få sekunder eller minutter man måtte ha med deg. Det har jeg ikke tenkt over. Ja, det kan godt være. Jeg tenker høyt nå. Plante dårlige tanker inn i hodet mitt. Eller litt sånn, hva skal man si, litt sånn nevrotiske tanker. Jeg vet ikke. Jeg har jo fordelen at jeg hadde deg inne i fjor august, holdt jeg på å si. Jeg husker ikke hva jeg tenkte før jeg møtte deg. Men jeg tenkte at jeg hadde følelsen at det kom til å bli en morsom samtale, men jeg ante jo ikke. Jeg hadde lagt ned mye mer sånn tydelig kunst, retning, på en måte hvordan å være kunstner, ja. Hvordan du teknisk jobber, hvordan du liksom, var mye mer sånn der kunstner som yrke på papiret, og så kom vi inn i Hans Zimmer på starten her, og da var det bare, fuck notatene. Da var det bare å kjøre på. Så det var ganske morsomt, husker jeg.